Ach, fantastisk natur, vet du. Fjell, sinnssykt høye. Men, vet du hva som endret ved med fjell? Ja, det turister. Turister, det det som skaper penger til kassa. Og når det turisme, så ønsker jeg selvfølgelig å være med og bidra på det. Dette ikke akkurat Mount Everest, men det spillet handler om, det Mount Everest. Og du ser jo her, turismen enorm. Og dette her bare for ski. Mount Everest verdens høyeste fjell, så det vil jo tiltrekke folk, ikke sant? Så, hvordan får du opp turister opp til toppen av fjellet, og helst levende? Jo, du må bare være med dem, ta litt mer oksygen, sette opp et telt, og frakte opp og ned så godt du kan. Får du opp masse poeng, får du ned enda mer poeng, dør de på veien. Ikke så bra. Så, Mount Everest. Velkommen til Brettspill og Taker forresten. Dette en videoserie hvor jeg da produserer videoer med brettspillinnhold og kortspillinnhold. Og forteller deg til slutt hva jeg synes om de. Så da sjekker vi ut Mount Everest først og fremst, og så kommer vi tilbake til konklusjonen. K2, så kjenner du igjen brettet her. Det fordelt i mange zoner, og nå har disse meeple-ene, du har sånn skokkete meeple, og så har du en sånn rund meeple. De da klatrer. Forskjellen nå, det at klatrene, de her. Det to klatrere, de kan ikke dø. De kan ikke dø oksygen, for dette proff-klatrere. Men, så har de figurene her som turister. Masse turister her i området. Sånn. De skal da hjelpe opp hele veien Mount Everest til toppen. Og tilbake igjen til basecamp. Så, hvilken vei skal du ta opp til toppen da, og hvordan tar du turisterne? Setter du teltet der, eller setter du teltet der? Det er opp til det. Spillet veldig basert på K2. Du trekker da, kort som vanlig, 6 stykk, og så velger du 3 av de. De 3 andre, de legger tilbake en 3 konker, så får du de neste runde, pluss 3 andre grad. Og du har velget alltid det, skal du gå opp, eller skal du gå ned, eller skal du bruke oksygen? Men, det en liten twist på det. Her en egen bunke med bare oksygenkort. Du begynner uten oksygenkort med andre ord. De må du da skaffe underveis ved å pakke opp oksygenflasker opp i fjellet og bruke det der. Og jo høyere opp du får det, jo mer kort får du velge mellom, for det er ikke alle kortene du har lyst på der. Og i slutten av hver dag så kommer hver spiller inn. Her ser du et sånt rødt symbol som viser 2. Det vil si at alle turisterne som med på tur, de går ned 2 hakk. De blir slitne og de har dårlig oksygen. Så det opp til deg å ha med sånne her oksygenkort. Se, disse blå her. Så du kan øke de opp igjen. I tillegg så kan du komme på sånne naturlige blå som hjelper deg, men det kun i begynnelsen. Etter hvert så det bare røret, det ekstra tungt å gå. Og så kommer været her og spiller inn. Været kan være hva som helst. Her har du da været som fint vær hele området. Og så har du været som dårlig fra 6000 meter oppover. Og fint vær hele igjen. Så du har hele tiden værvarslet på 6 dager fremover. Etter hvert som du beveger deg fremover. Så får du se de neste dagene igjen. Her var det mye dårlig vær, så passe på. Hele tiden følger du på været, veldig viktig. Og passe på at du har telt i ditt område, for telt hjelper deg å slappe av og få oksygen. Når denne bunken er tom, så stokker vi alt sammen og begynner på nytt igjen. Det gjør alle spillere. Og vi spiller da i 18 dager. Da kan vi gå videre. Så. Og så 3 dager der. Og så jeg spiller ferdig der. Det er ikke så farlig om folk dør denne dagen, for da spiller ferdig uansett. Noen turister rike, og noen fattige, men de har oksygen til å klare selv. De vant med fjellklatring. Du har de rike turisterne, som sånn. De verdt 3 poeng, men problemet med de at de har dårlig kondis. Så har du de her sportsturisterne. De har litt bedre kondis, men det verdt mindre poeng. Målet med spillet får de opp til toppen. Det markerer du da mest nylig rundt sånn, etter du har nådd toppen. Og så må du levere de i basecamp igjen. Her får du 3 poeng bare for å nå toppen, men hvis han dør på veien, så får du masse minus igjen, så ikke la deg dø. Så du må hele tiden bedømme hvem som skal ta med deg. Har du nok oksygen til den ene eller den andre? Og så, hvor lenge kan du la de være i teltet uten du er til sted? Det er mange måter å tenke på. Du har 2 klatrere. Og de er representert med en sånn fin figur og en sånn skukkete figur. De kan være telt, surstoff og turister. En kombinasjon eller bare noe av det ene, for eksempel. Tar du med telt, så har du på en måte dekket til alt det her, og da har du plass til enten surstoff eller en turist. Her også, tar du med surstoff her og her, så har du også dekket til sånn. Eller surstoff her, så dekker du til 2 turistfelt. Du kan ha 4 turister også, hvis du vil.
Det er ganske risikabelt, men det går fint an så lenge du har de riktige kortene og du har de riktige forutsetningene med været og ja, telt og sånne ting. K2, det er et lettspilt spill. Du tar 6 kort og velger 3 av dem. Men her så må du faktisk behandle turisterne. Du må planlegge litt. Hvem skal du velge først? Hvilken type turist skal du ha? Skal du ha en rik turist som ikke har veldig god kondis? Eller skal du ha en sånn sportsturist som har god kondis, men han har litt mindre poeng? Poengene, de er helt annerledes her enn i K2. For, du ser, det er som flagg her på kartet. Men du får ikke noe poeng for dem. De er kun hvis du skal spille med K2-regler i det kartet her. Ellers får du poeng hvis du klarer å få en turist til toppen. Sånn. Og så leverer han igjen i basen her nede. Og da setter vi opp de poengsalene her. Oppover. Hvis du mister en turist på veien, så vil du få masse minuspoeng. Mer minus enn de verdige pluss. Og plutselig værskiftet. Hva gjør du turisterne da? Tar du den opp? Eller tar du den ned? Pass på. Mount Everest, det er jo en videreutvikling av K2, som er egentlig ganske godt, for det er fint tegn på i det, og du vet nøyaktig hva du må gjøre, og du har begrenser med handlinger eller ressurser på hver tur som du spiller. Men du kan likevel legge opp til at neste tur blir bedre enn forrige, fordi du har 6 kort, og så legger du tilbake 3 av ditt til neste gang. I Mount Everest har de da gjort det videre da. Denne gangen så vil ikke klatrene dø. De har på en måte evig liv, og de klarer seg selv, de er vant med atmosfæren, og de puster fint. Men denne gangen så er det turisterne som dør, hvis du ikke er flink til å vedlikeholde oksygenbehovet deres og energibehovet. Men det er jo det som er tingen da, det blir jo litt mer komplisert når du innfører turisme og oksygen og telt er i forfører, men du har noen oksygen og turister, to typer turister eller mer. Det som er interessant er at hvordan du planlegger å sette opp ruta, da tar du den lange ruta, tar du den korte ruta, det er litt avhengig av hva du trenger og hva du har og sånt nå. Og hvor du setter opp teltet, ikke minst. Teltet er også essensielt i det spillet her, og vi vil produsere oksygen for turisterne, med mindre det er dårlig vær som gjør at, ja, du skjønner, det er vanskelig. Og hele spillet er en slags matematisk formel, du må hele tiden vurdere cirka hvor mye tall det er, og jeg trenger oksygen til det, i morgen er det så dårlig vær, jeg trenger 2 oksygen i hvert fall hvis ikke det dør de. Så det er masse beregninger, men jeg synes det er et artig spill, selv om det tar litt lengre tid enn K2. Så foreløpig så er min inntrykk at K2 er et mer tilgjengelig spill, gøyere spill, mens Mount Everest er på en måte de som ønsker å videreføre, ja, det er en videreføring. Så hvis du er opp for en ordentlig utfordring, så prøver du Mount Everest. Men hvis jeg skal anbefale et spill, så blir det K2 med utvidelsen Broad Peak. Det er absolutt et bra spill, altså, men Mount Everest er litt sånn på, for det, jeg føler ikke at det er gøy nok. Det tar litt for lang tid for meg til at det skal rettferdiggjøre hva du oppnår på slutten av spillet. Men uansett, det er et kult spill med stil og mekanisme, så da håper jeg å ses i neste episode av Brettspill med Takras. Vi snakkes på nå.